Hallo alle uken, hjertelig velkommen til en ny mandagsshow. I dag så blir det en kort mandagsshow. Det jeg skal gjøre i dag, det er å ta Try Not To Cry Challenge. Reglene er enkle. Jeg skal se på en deprimert video, og så får jeg prøve å ikke gråte. Altså, jeg er veldig tøff her for at jeg gråter aldri på noen ting. Ikke noe så deprimerende ting og det som skjer noe fryktelig på dieten, for eksempel, altså. Jeg er en veldig spesiell person som aldri gråter. Så da skal vi se om jeg skal prøve denne. Jeg fant en video på nettet. Det er sett over 1,8 millioner visninger. Og ok. Skal vi se. Da er jeg klar til å sette i gang. Let's go! Sånn at personen vil ha privatliv. Sier bare at dette er min plass. Som han ikke har sett fjeset sitt på mange år. Hva er dette for noe? Thank you.
tror nok at dette her, det er, jeg tror alt dette her er filmet, for at jeg tror det er, det der skjedde ikke i virkeligheten altså. Men, jeg synes, ja. Men jeg synes det er at det er en veldig flott video som fikk, men jeg tror nok at flere av de som har tatt, som har sett den videoen, begynner å gråte ganske lett. Men ikke jeg i hvert fall. Jeg har ikke grått en tåre, for at, for jeg er faktisk en person som ikke er så følsom som dere tror. Neida, jeg er sånn jeg er, ja. Det er en veldig flott video, tror jeg den faktisk har laget slik at, ja. Veldig flott konsept er at en hjemløs mann har mistet familie, som har mistet familie, han trodde han mistet både kona og datter, og så kom det han, så er det en person som har fulgt det med, da, om å tape inn en, satt en serie av en gammel video som de har filmet for lenge siden. Jeg tror det så på 95 på CD-en. Og så snur han seg. Så ser han en voksent datter, litt som voksen, og jeg synes det er et veldig fin konsept, altså. Som mange sikkert kommer til å grine. Men, ikke jeg! jeg synes det er ganske lett. Jeg synes det er veldig bra, ja, for at der klarte jeg denne challengen, uten å gråte ned så tåre. Den er en veldig rørt video, men jeg blir ikke faktisk ikke rørt av det. Ok, folkens, jeg tror jeg avslutter. Da avslutter jeg denne mandagsshowet her for i dag. Tusen takk for at du så på oss. Ses vi til en ny video i morgen. Ha det, boys! Tonight we're running on the right track.